Ja, det sånn, man hører det for første gang, og det en veldig levende og sprudlende sal, dette her, som jeg aldri har hørt musikk i før, og sånn. Så det mange tanker som går gjennom hodet. Den viktigste tanken var at de jo utrolig flinke, da. Det jo rett og slett veldig, veldig bra. Så en glede. Vi i Brassvin forsøker å ha på oss gjester hver eneste år. Og det har vi klart i år også. Det er kommet en gjeng fra Konservatoriet i Tromsø som har hatt relativt lang reise. Så skal vi konsert senere i dag. Og vi har klart og fått professor Jesper Juhl sin tromboneklasse fra det Kongelige Danske Musikkonservatorium. Jesper Juhl, han er her nå, og han har vi koblet opp mot et par andre av aktørene på festivalen, blant annet Midtøns Skoles Musikkorps. Da som solist, ikke som leder for sin egen klasse. Og det er kanskje dumt å stå og si det, man måtte mest sannsynlig ikke har hatt beskaffenhet med navnet før for en del av dere som sitter. Men Jesper Juhl er en trombonist i verdensklasse. Og kanskje ikke en som står på en høy høy og roper veldig, veldig høyt ut om det. Han bare spiller helt fantastisk bra. Og en fornøyelse å registrere at når partituret på Hylgård sin konsert ble sendt til maestro Christian her, så var det liksom, ja, men den skal vi gjøre. Og så har da skolekorpset fått muligheten til å møte denne generøse, vennlige og fantastiske musikeren Jesper Juhl. Og det er også skyld å si at han er også en god venn, har fått samarbeide med han ved mange anledninger. Og han har mange komponister på sin liste som han også har samarbeidet med og fått laget musikk for seg. Deriblant Søren Hylgård, som har gjort denne Rhapsodia Borealis. Så vi ønsker rett og slett Jesper velkommen på scenen og velkommen til oss, Jesper Juhl. Jeg elsker selvfølgelig Bergensværet, og jeg elsker alt det norske på alle mulige måter, osten vår og alt dette her. Så han har det utfordrende Viken på alle mulige måter, bortsett fra at de prøver å ta vare på så godt du bare kan. Han sier to ord om Søren Hylgård, og så vil jeg si, dere som sitter nært nå, jeg regner med at vi har en sånn tett på opplevelse når det gjelder trombonespill. Men her inne er det, sa det levende sal, det blir ganske sterkt. Når Jesper har begynt å spille, da er det the point of no return. Så man kan faktisk bli sittende. Bortsett fra det, så vil jeg ønske en god fornøyelse, og så får vi et par ord om Hylgård sin konsert. Takk. Jeg er veldig, veldig glad i å være her i Bergen. Og jeg har lovet Torstein å si et par få ord om Søren Hylgård. Søren Hylgård er egentlig filmkomponist og har skrevet veldig mye til mange danske film og også internasjonale engelske film. Men i 2001 han hadde et veldig tæt samarbejde med Danish Concert Band, og han skrev den her koncerten til mig og Danish Concert Band. Og der er ikke noget program for den koncerten, men den hedder Borealis, og Borealis er nordlys. Og det er ret og slet inspireret af de klangfarger, som er i et windband og i trombone. Så derudover så er den veldig, veldig romantisk, og der er veldig mange steder, man tænker film, musik. Så, og slutlig så vil jeg sige, at jeg er vanvittigt imponeret af disse ungdommer, som sidder her og gør fantastisk bra. Stor hånd til Midtøns Skolekorps.
Thank you.
Det er når man så la sånne opplevelser få lov å henge i en stund, og skal jo konserten gå videre, men dette var en sånn, ja, utrolig flott ting å få vært støy på. Og sånn er det jo med musikk, og så kan man ta noen ting med seg og tenke at dette var et fantastisk møte mellom en stor solist og et utrolig bra skolekorps. Tusen takk. Vi avslutter denne avdelingen her med norsk musikk, og vi kommer til å fortsette neste avdeling med norsk musikk, og den tredje avdelingen da, når Jesper kommer tilbake med denne utrolige klassen sin med 8 trombonister som spiller så rent og smekkert og vakkert sammen, så har vi på en måte fortsatt mange ting å glede oss til. Aller først, disse her unge, talentfulle som kommer opp og som selvfølgelig har sin plass på Brassvind, med Black Holes, Fredrik Skjelbrug. Det er Fredrik. Har du nått fram? Helt der bak. Jo, det er greit at komponisten sier lite grann selv, for da kan jeg bare si noen god fornøyelse. Men her er også Fredrik. Ta velkommen imot Fredrik. Tusen takk for det. Jeg tenkte jeg skulle si noen få ord om det siste stykket mitt om skal spille, nemlig Black Holes. Jeg har de siste, nå for 50 år bare, fått lov å være med og skrive Siddis-programmet til Kleppe Musikklag. Og de har utfordret meg egentlig hvert år. De har hatt ulike temaer, og det har ofte vært reisetema. Så ett år så har jeg fått en bestilling på at du må skrive noe som høres japansk ut. Det andre året at du må skrive noe som høres norsk ut. Det tredje året, det husker jeg faktisk ikke. Men i fjor så kom det en ganske interessant bestilling. Da hadde de skulle også reise. Men det var rett og slett temaet da var apokalypse i underverden. Så det var rett og slett en reise til underverden og at verden går under. Så hvordan? Det er jo noe litt annet enn det jeg har gjort før. Men det finnes jo likevel ulike bilder på hvordan verden kan gå under. Så det neste stykket, det er ganske mørkt, men det er også basert på et tema som ble presentert tidlig i starten. Og så tenkte jeg, hvordan, det finnes jo for å si flere, du har jo Maya-kalenderen, du har Maya-dagen som var for noen år siden, sant, hvor man trodde kanskje verden skulle gå under. Det er flere måter verden kunne gått under, eller kan gå under på.
Men jeg tenkte også en ting som har fascinert meg litt, det jo nemlig disse svarte hullene I verdensrommet. Så stykket rett og slett mitt bilde på akkurat svarte hull, og hvor, hvor hva skal jeg si, ikke at korpset ble sugd inn I det, men rett og slett, det rett og slett mitt bilde på akkurat det da. Og stykket består av tre deler som går sammenhengende. Det da en hurtig, langsom, hurtig form på det, hvor da man blir sugd inn I det svarte hullet helt til slutt. Så masse lykke til, her Black Holes. Thank you.
Når skolekorpsungdommen er ferdig med sin karriere i skolekorpsungdommen,